Hallo, Dag Rune Flåten her. Beklager at det er litt uklart på skjermen. Det skyldes at det begynner å bli sent på dag og lite lys. En liten status om innsending av pulje 3 med krav mot Volkswagen. Siste bilopplysningene som ble registrert inn i den kravpulja nå, det var for 5. mars. Altså 5 dager siden, hvis du tar med at det var en helg der, så ligger vi 3 dager bakpå. Prøver å komme ajour, veldig trygg på at vi får sendt pulje 3 denne uka. Skal prøve å bli helt ajour, ta med alt som er sendt. Kan ikke love det, men skal prøve på det. Kan se ut som vi greier det, har fått unna veldig mye i dag. Det kommer også en del nye påmeldinger, og det er selvfølgelig veldig hyggelig. Dieselgate.net og kravsiden.no et par ord. Dieselgate.net, det går du på rette kravet mot Volkswagen. Vi retter det mot Volkswagen sentralt i Wolfsburg, og så sender vi kopi til EU-kommisjonen. Du kan gå inn her og klikke på en del av ordene og lese om det. Du ser den er ikke helt oppdatert, for saken i Tyskland har jo endt med at alle tyske bileiere fikk i snitt 32.500 kroner utbetalt, og de øvre europeiske bileierne har fremdeles en uavklart situasjon. Så, og i dette, de norske bileierne som er i saken, de har nå frem til oktober med å rette et individuelt krav. Så, sånn som jeg forstår dommen. Så ingen tid å miste, veldig viktig å hive seg på hvis man har tenkt å gjøre det. Du kan gå inn her, bruke det du finner av informasjon, sende deg over det, eller du kan melde deg på. Prisen ligger enda på 299 kroner. Jeg har ikke fått justert det. Det var meningen å justere den til 499. Det kommer. Den andre siden jeg vil nevne helt kort, det var kravsiden.no. I og med at norske forbrukermyndigheter har sittet på gjerdet, og faktisk i den grad de engasjert seg i Dieselgate-saken, så har det vært med å forhindre folk fra å engasjere seg. Ekstremt uheldig, ekstremt dårlig håndtert, og jeg vil oppfordre folk til å gå inn på kravsiden.no og enten melde seg på her for å være med og kreve enten erstatning eller handling fra forbrukerrådet. Vi skal formulere det på en måte så vi enten ber om at de betaler forbrukerne eller bileierne, eventuelt at de sørger for at de får kompensasjon fra Volkswagen, de også, sånn som de tyske nå har fått. Nå har det endelig kommet til Europa. Så gå inn her, klipp og lim, stjel det du vil av informasjon. Vi skal sende det til forbrukerrådet. Dette går i tillegg til kravet mot Volkswagen. Forbrukerrådet burde jo tatt hele saken på vegne av den norske bileieren i utgangspunktet. Og for alle som var med i Tyskland, søksmålet fremdeles har en uavklart sak, gå gjerne inn på kravsiden.no i tillegg. Om du var med oss eller gjorde det på egen hånd, fikk nettopp mail fra en som hadde gjort det på egen hånd og lurte på hva han skulle gjøre fremover nå. Men ok, det var det. Liten status altså. Vi jobber på som bare det med pulje 3. Han vokser jo på hver dag, og det er kjempehyggelig. Jo flere vi er, jo bedre er det. Men vi skal få han sendt og heller gå i gang med å jobbe med pulje 4, så vi får litt mer tid på oss der. Men ok, vi ligger litt på overtid med han, men vi ønsker jo å sende flest mulig av gårde i større puljer der. Vi setter nok strek denne uka foran sentergårdet, og så får vi gå i gang med pulje 4 etterpå. Det var alt. Håper du har det fantastisk fint, og at livet er godt, både for deg og de rundt deg, og at dere unngår dette viruset som vi merker på så mange måter etter hvert. Ha en fortreffelig kveld. Ha det.